Ja, nå lager vi noe hverdagsmat igjen da, noe enkelt. Og da tenker jeg vi lager pasta carbonara. Ja, pasta carbonara er jo i grunn veldig mange forskjellige meninger om hvordan det skal være. Det har jeg funnet ut av nå, så jeg har lest litt. Og kommet frem til at jeg har gjort feil i alle år, for i stedet for da grisekjake, som det egentlig skal være, så kan du bruke pancetta. Og etter å ha lest litt, så er pancetta i utgangspunktet bare lettsalta belly, mage på grisen. Og da ligner vel egentlig det mest på lettsalta sideflesk. Er vel egentlig det som ligner mest. Nå fant jeg ikke et stykke i dag, men jeg fant skiver fra Coop til... Ja, det var da dyrt nok, men da har vi til 25 porsjoner med carbonara. Under så skriver jeg oppskriften på 1 porsjon, så går det an å lage det til 1 porsjon. Jeg skal da lage til 3, så mengder og ting jeg sier er i utgangspunktet til 3 på videoen, men under så står det på 1. Så kan du bare gange den opp veldig enkelt. Så det vi bruker, jeg er så godt som ferdig med mise en place i dag, for det her er så enkelt. Jeg skal skjære litt småting, men vi har sidefleske, 150 gram sideflesk, og så har jeg 200 gram ost. Og osten også er en sånn kjempegreie, hvilken ost og hva. I utgangspunktet så skal det være en pecorino, det finner jeg ikke her i butikkene rundt her. Jeg finner Parmigiano Reggiano, som også er lov å bruke i utgangspunktet. Og så er det egg, og så er det spagetti. Da skal vi i utgangspunktet også ha en spagetti som er litt stor, tjukk. Det fant jeg heller ikke. Vi er veldig nære den originale oppskriften igjen. Men jeg fant disse, hva heter de da? Linguine. La meg sjekke da, vent da. Linguine. Fant jeg. De er litt større enn vanlig spagetti, men de er flate, så jeg satser på at det går bra. Italienerne er veldig nøye på hvordan det skal være, men vi tar en sjans. Jeg har også funnet ut underveis mens jeg holder på her, at den kommer fra Roma. Skal vi ha salt i vannet, overraskende mye, og egg. Og egga, ja. Der er det jo vanlig, veldig mange nå til dags, har jeg sjekket, bruker bare plommer. Men i gamle dager i Italia, eller gamle dager, vet ikke når, men tidlig så brukte de hele egget, for de kastet ikke noe. Og det høres jo riktig ut. Så i dag skal vi bruke hele egget. Bruke 1 egg per porsjon, og så legger du til et egg på slutten. Så hvis du lager bare 1 porsjon, så tenker jeg et stort egg. Eller 2. Du kan ikke få for mye, tror jeg. Og så 1 porsjon pasta er 100 gram. Så vi har 100 gram pasta. På 1 porsjon da så har vi 100 gram pasta, 50 gram sideflesk, 67 gram ost og halvannet egg. Eller 1 stort, eller 2 små. Eller 2 store, I don't care. Det blir sikkert råbra. Så det jeg begynner med nå, det er å skjære sidefleske, for det vil jeg begynne med, for det vil jeg ligge i panna. Veldig viktig, det skal i kald panne. Sideflesk. Og da fant jeg heller ikke et stykke, jeg fant bare skiver. Så da bruker vi skiver, vi bruker det vi har. Så da skjærer jeg disse i strimler på langsetter. Det jeg også har gjort med det er at jeg har skjært av huden, hvis den kan kalle det det. Altså toppen på den, der huden er. For det får du ikke sprøtt likevel nå. Så det skal være litt biter og litt motstand. Det første jeg leste meg til er at man ikke skal bruke bacon, for det er røkt, så det er utgangspunktet ikke røkt mat. Den kniven er ikke grei.
du finner den skarpen. Skal vi se. Sånn. Tenker jeg blir bedre. Det var noe annet, ja. Ja, husker jeg ikke hvor jeg var. Sikkert ikke så viktig. Og da er det alltid passet fingrene, ikke sant? Og det er teoretisk sett, alle sier at det er så skummelt å bruke slukniv, for det er så fort gjort å skjære seg. Du skjærer deg ikke noe fortere med en slukniv enn du gjør med en skarpkniv, så lenge du ikke spikker mot det, alt jeg på å si. Men med en skarpkniv så blir det et fint kutt. Med en slukniv så blir det et stygt kutt. Sånn rent når du først skal sy det sammen igjen. Sånn. Der har vi sideflesket. Så de har altså ikke røkt. Sånn, og så begynner vi å steke det. Og middels varme. Og fettet fra sideflesket kommer til å være nok til å smøre panna og ha til å steke i. Og så setter vi på vannet. Jeg pleier å ha godt med vann. Mer enn jeg trenger i utgangspunktet. Og så sier alle, hvis du ser på kokker, og til og med Gordon Ramsay sier det her, at man skal ha vannet så salt som havet. Til litt research så høres ikke det riktig ut i det hele tatt, for det blir fryktelig salt. Da skal du ha 38 gram salt per liter. Så jeg har valgt å ha 20 gram i stedet, 20% i stedet for 38%. La meg bare stoppe her for å si en ting. Når jeg laget den her med faktisk mindre salt enn det bør være når du koker pasta, så bruker vi en del av pastavannet, noe som gjør det salt. Så jeg anbefaler å halvere saltet en gang til. Så maks 10% salt i vannet, så tenker jeg vi er der. Så vi tar vann i. 2,5 liter bruker jeg nå. Og så tar vi salt i deretter. Lite tips. Veldig mange vil nå tatt i saltet med en gang. Jeg venter til vannet koker. Hvis ikke så legger salt seg på bånd, og så får du sånne rustne flekker i kjelen. Så da venter jeg på det, så kan jeg slå opp i egga mens jeg venter. Det er da, jeg skal lage til 3 porsjoner, så 3 pluss et egg, 4 egg. Tre, 4. Så feiger jeg litt ut på slutten her, så tror du ikke noe kommer litt helt. Sånn. Nå begynner det helt klart å skje noe i panna, så la oss røre litt i den. Nå rører vi det her sammen bare. Bare vente til ting skjer her. Dette er kjempeenkelt altså. Finnes ikke noe lettere. Ja, kan du blande osten. Da skal det 200 gram oppi 4 egg. Det er mye ost det. Sånn. Så det her tar jo strengt tatt ikke lenger tid enn det gjør å lage pastaen nesten. Det tar i hvert fall ikke lang tid, ja. Veldig fort gjort. Pepper oppi den her grøten vi har laget. Skal vi se. Og her sies det at det skal være mer pepper enn du tror. Alt jeg har lest er syke mengder pepper. Det skal rett og slett være smak av pepper. Sånn. Så vet jeg også at det er helt sikkert noen som har hørt at det lages med fløte. Nei. Aldri fløte. Grunnen til det har blitt fløte i mye av det er fordi hvis det her blir stående i 5 minutter, 10 minutter, så stivner egget. Og da får du ikke servert det. Så kokker rundt omkring i verden som jobber på restauranter, de tar fløte i, for da stivner det ikke. Skal vi se, da er det varmt her, da tar vi salt oppi. Og roer det ned litt.
Så finner jeg kokepunktet litt som ligger sånn akkurat og putter her, helt til jeg skal ha i, og da drar jeg på. Det skal koke godt i pastavannet, og grunnen til det er fordi at ikke pastaen skal sette seg sammen. Så nå ser det litt sånn gugget ut, det ser liksom ut som sånn grøt. Oppi der her skal vi ha litt pastavann når pastaen er ferdig. Så skal vi ha litt pasta i stekepanna, så skal vi ha pastaen oppi, og så tjo og hei, og så er vi ferdig, så smeller vi det sammen. Så det er ikke lenge til nå, nå skal vi bare få ferdig det vi holder på med her. 10-11 minutter. Plopp. Da begynner pastaen å nærme seg. Den skal stå i 10-11 minutter. Da pleier jeg å ta den på 10, fordi den skal opp i stekepanna. Men det vi gjør nå først, er at vi slår av stekepanna helt, så den får lov å roe seg litt ned. Når allting nærmer seg nå, så kommer det kritiske og det som er mest spennende. Det er å få det her til å ikke bli eggerøre. Men det finnes noen triks på det også, selvfølgelig. Og det er at når vi er på 10 minutter nå, så tar jeg all pastaen opp i stekepanna, som da kommer til å kjøle seg ganske godt ned. Tar jeg litt pastavann oppi egg og ost, så det blir helt glatt, så osten smelter og det ikke blir eggerøre. Tar jeg litt pastavann til slutt oppi stekepanna i bånn. Og så slår jeg egget oppi og rører rundt til det liksom begynner å tykne og det blir sånn som jeg vil ha det. Når jeg har fått egget oppi, så setter jeg på litt varme igjen, så jeg får kontroll på det jeg driver med. Make sense? Vi prøver og ser om vi får det til. Jeg kan love deg, hvis ikke jeg får det til, så er det ikke den videoen her jeg gir ut. Eller er det her nummer 3? Da har vi bare alt oppi. Så tar vi en øse, så skal vi ha cirka en øse oppi den blandingen her. Så rører vi det rundt. Og da kommer osten til å løse opp. Sånn, og så tar jeg litt i bånn av stekepanna. Kanskje en halv øse. Sånn. Setter opp temperaturen litt igjen. Så slår vi bare det her over. Nå kjenner jeg det begynner å tykne. Ser også osten komme fram. Venter bare på at den skal smelte ordentlig. Nå begynner den å tykne. Setter opp litt mer. Halven til. Ser om vi greier å få den til. Det her tar litt lengre tid enn du tror, altså. For hvis du er hard på temperaturen her, så ender du bare opp med eggerøre. Så du må være forsiktig, så ikke det... Jeg står heller og rører 2 minutter for mye enn å spise pasta med eggerøre. Der tenker jeg vi har. Nå er den veldig fin. Gud av meg. Jeg vil ikke ha noe tørrere enn det. Jeg vil jo ha en sånn krema og god. Da er det bare å legge opp. Skal vi se. Da gjør vi det. Sånn, der har vi da pasta, carbonara, Roman style.